Det var en gang tre bukker som skulle gå til seters for å gjøre seg fete, og alle tre het i bukken Bruse. På veien var det en bro, og under den broen bodde et stort, fælt troll med øyne som tinntallerkener og nese så lang som et kosteskaft. Først kom den yngste bukken Bruse og skulle over broen. Tripp, trapp, tripp, trapp, sa de i broen. «Hvem det som tripper på mi bru?» skrek trollet. «Å, det den minste bukken Bruse. Jeg skal til seters for å gjøre meg fet.» «Nå kommer jeg og tar deg», sa trollet. «Å nei, ta ikke meg, for jeg så liten, jeg. Bare vent litt, så kommer den mellomste bukken Bruse. Han mye større.» «Ja vel, så gå da», sa trollet. En liten stund senere kom den mellomste bukken Bruse og skulle over broen. «Tripp, trapp, tripp, trapp», sa de i broen. «Hvem det som tripper på mi bru?» skrek trollet. «Å, det den mellomste bukken Bruse som skal til seters for å gjøre seg fet.» «Nå kommer jeg og tar deg», sa trollet. «Å nei, ta ikke meg. Bare vent litt, så kommer den store bukken Bruse. Han mye, mye større.» «Ja vel, så gå da», sa trollet. Det gikk en stund, og så kom den store bukken Bruse. «Tripp, trapp, tripp, trapp, tripp, trapp.» Den var så tung at broen både knaket og braket under den. «Hvem det som tramper på mi bru?» skrek trollet. «Det den store bukken Bruse. Nå kommer jeg og tar deg!» skrek trollet. «Ja, kom du. Jeg har to horn som spyd. Med dem skal jeg stikke ut øynene dine. Jeg har to store kampesteiner. Med dem skal jeg knuse både marg og ben.» Og så sprang den på trollet og stakk ut øynene på han, slo i stykker både marg og ben, og stanget han ut for fossen. Og så gikk alle bukkene til seters. Der ble bukkene så fete, at de nesten ikke orket å gå hjem igjen. Og ikke fettet godt av dem, så de der ennå.